Det her er pitstop nummer 5, hvor vi må stramme hjula, for de løsner. Nei! Og der rasa vi bilen. Dette er skikkelig seig start på Euro-rally. Hele tiden, et eller annet. Hele jævla tida. Startet bilen, kjørte fram, skulle pakke tingene i bagasjen. Etter stramme hjula, fordi det er et eller annet gærent, så jeg bare gjør det for sikkerhetsskyld. Kommer til høyre framhjul, bam, punga. Ikke har kompressor i bilen, alle står på startline. Vi er sent ute, som vanlig. Heldigvis! Det er taxisjåføren som kjørte oss hjem i går. Jeg sitter i bil, vi kjørte bilen ut av garasjen. Jeg sitter i bil, jeg ser i speil og bare, det er faen meg taxisjåføren vår fra i natt. Vi gikk bort til han, brytteren, har du kompressoren? Han bare, ja mann, jeg har kompressor. Få på noe luft, finne ut hvor faen det lekker fra. Eller, kom oss til startline, og så tar vi det derfra. Jeg vet ikke. Den er seriøst kostet meg. Så mye frustrasjon. Mer enn alle bilene mine til sammen. Åh, kjeft i k***! Vært mammas høtt. Du! Hvor har du vært k***? Nå er onkel her. Gjør seg. Nei! Ikke i dag. Ikke i dag. Da, mine flotte damer og herrer, vil jeg ønske dere velkommen tilbake til kanalen. Det har jeg fortsatt ikke sagt. Litt en hard morgen. Det skal hele tiden bære et eller annet. Det skal ikke bare være smertefritt at vi kan dra på tur og ha det hyggelig og kose oss. Neida, det skal være noe helvete. Men bilen er konfettibomba. Vi har fått luft i dekket. Vi har eksos. Og vi er klare å få avreise. Gjertsen er ute og filmer. La oss se hva Gjertsen har fått til først. Og så tar vi det derfra, tenker jeg. Ja, bra det. Hoppa inn i bilen. Ja, la oss skikke ut, velkommen! Oi, se, der er det fest. Hva er det som skjer her da? Magnus, det er ikke meningen å være mygg på deg. Men jeg har hatt en relativt hard morgen, og jeg hatet livet litt, og så kommer du og bare pisser på meg i tillegg. Da blir jeg sur, og det håper jeg du skjønner. Men ja, vi er på rally, det er sånn som følger med, og det er sånn det er. Jeg må bare tåle det, det er ikke meningen å være mygg, men det er... Jeg ble mygg. Så enkelt er det. Ferdig snakket. Det skal hele tiden være et eller annet.
Jeg kan ikke bare ha en fredfulltur noensinne. Men! Vi i gang! Eurorally 2023, folkens. Vi kjører fra Göteborg og skal til Karlskrona. Totalt 4,5 time kjøring. Før ferja til Polen skal vi videre til Legnica, som en by i Polen. Derfra... Hva det du egentlig skriker for? I hvert fall! Fra Karlskrona skal vi til Gdynia. Fra Gdynia skal vi til Legnica, som en by i Polen. Fest og pitstopp der. Og derfra skal vi videre til Brno, som i Tjekkia, og fra Brno skal vi til Tjeskie Budejovice. Og der avslutter vi... Ikke skrik til meg nå, Levan. Derfra avslutter vi turen, mens de andre reiser videre på alpinturen. Den får vi ikke vært med på, fordi han mamma og sønnen der, han har en bacheloroppgave og har opplegg og greier og greier. Jeg har familie å besøke, så jeg skal dra til bestefaren min og redigere alt dette her dere ser nå. Da jeg sitter med bestefaren min og redigerer dette og koser meg. Videoene etter Eurorally, da blir det at vi kjører fra Polen til Nord-Norge for å dra på ASR. Men den tid, den sorg, vi koser oss. Eurorally 2023 i gang. Enjoy! Det her pitstopp nummer 5, hvor vi må stramme hjula, for de løsner. Det her skikkelig seig start på Eurorally. Jeg mener det, altså. Jeg håper det for faen meg blir bedre, altså, fordi virkelig... Nei! Og der rasa vi bilen. Første pitstopp. Offisielle pitstopp. Vi filmer ikke de andre gangene, for da var det sånn kjapt inn og ut av bilen, stramme hjula og så. Rett inn igjen. Vi har seit ute. Vi ligger langt etter de andre. Og vi kjørte feil. Gjersen, koser du deg? Ja. Ja. Da det greit. Så lenge du koser deg, så er det greit. Jeg skjønner ikke hva det er. Det er riktig lenge på boltene. Det er senteringer og helvete. Alt er liksom... Det er riktig kon på mutteren også. Skjønner ikke hva det er. Men vi koser oss. Vi prøver i hvert fall. Jeg prøver å kose meg. Jeg håper alle andre koser seg. Jeg håper dere koser dere. Vi fortsetter turen videre. Vi er i Karlskrona. Her skal vi ta ferja over til Polen. Det forskjell på folk her. Men Polen øverst. Hva skjer? Hva vil du egentlig? Nei, det er den Polen. Det er ok. Unnskyld, min bror Bjørnen. Hva skjer? Har du det fint? Det er fint, det er fint. Jeg har en iskall Stella Artois i hanskerommet mitt. Det er det jeg spør om. Er det sosialt akseptabelt å begynne å drikke her, eller er det liksom ikke helt innenfor? Helt innenfor. Ikke helt innenfor, men det kommer til båten, det kan du ligge av faen vel.
så vente til forbi passinnsjekken da, og så kan vi begynne å drikke. Ja. Vi står i køen på vei inn på ferja. Skal du drikke litt? Ja, fy faen, nå. Nå har vi kjørt nok bil. Nå skal vi drikke, ikke sant? Ja, nå skal vi. Pasa contigo, compa. Ja, contigo, contigo, mamma. Nå tiende pecho. La fiesta. Si, ja, det meg. Der har du meg. Da har du det. Ja. Ferdig da. Fiesta, hermano. Hva bjørn på spansk? Urso. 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 El grande urso, hermano, ha? Storbror Bjørn. Åh, broren min! Jeg kan klappe magen min. Du har ingen rettigheter til det, du. Feite mamma, sønn. Du vant! Du klarer å ramle ned der, du. Det er langt ned, da. Se den filmen ned, da, Skal. Høydeskrikken. Hvor er det vi skal hen, egentlig? Ikke tenk på det, du. Pol. Nei, jeg driter i det. Ja, Pol, ja. Very good, very nice. Special surprise. For hva fuck? Inga problem. Er det ingen som vet hvor vi skal to? Hen? Er det dag 2? Det er dag 2. Dag 3, ja. Dag 2, dag 3. Aurali, Polen. Let's go. Jeg skjønner ingenting. Hvorfor vi hadde flatt hjul på hotellet. Men vi kan ha flatt hjul nå. Det var så flatt. Magi. Det er black f***ing magic. Jeg skjønner ingenting. Det har vært litt mye nå. Ja, nå er det faktisk litt. God morgen og hele pakka der. Det er alle er knekken. Det er underskudd på søvn her i gården. Jeg fant en dekksjampe på Google. Vi bare satser på at de har noen spacere. Ligge det. Eller om de i verste fall kan hjelpe oss med å skaffe noen. Sånn at vi slipper å stoppe faen meg en gang i timen og etterstramme de jævla hjula, for det er et helvete. Vi fant ut på båten i går at det som ga mening da, at det kunne være. Så da satser vi på at det er det der, og at vi finner ut der. Vi stikker til dekksjappa, og så tar vi det derfra. Nå er vi på så bakgården ut av dere, vi ikke tror det engang. Jeg trodde ringekaren, han svarte ikke. Vi fant innkjørselen til slutt. Det her er innkjøringen. Vi kjørte inn, så shabby bygg på baksiden, og de bare, faen er det dere gjør her, liksom. Men forklarte situasjonen, han ringte et par kompiser som kanskje kunne hjelpe. Det visste jeg denne kjappen til 5 minutter herfra, som han ga oss adresse til. Så der har vi prøvd lykken der. Penger og skoler er levet. Vil du ha penger? Din... Og han sa det rett ut. Hadde du fortsatt kjørt med det her, så hadde du kjørt deg helt sånn. Dette her vil ikke gitt huske. Da, mine fotnaver her, har vi funnet ut av feil. Delvis min feil. Delvis folk som har hjulpet min sin feil. Jeg kan skylle på alle andre, men jeg tar litt av skylla selv. 3000 spenn rett i dass. Greit nok, men nå er vi i hvert fall... Nå er det i orden. Problemet var at senteringen på spacerne var for brei innerst på spaceren, som gjorde at hjulet ikke lå helt inntil. Så selv om vi strammet til med riktig Newton og alt sammen, så var det fortsatt en glippe der. Og så var det bevegelse og varmegang og full faen. Så jeg er egentlig bare jævla glad vi ikke ødela gjengene på navet. Nå kan vi fortsette turen trygt. Uten å måtte hele tiden stoppe og stramme hjulet og være bekymret for at noen kan gå til helvete. Hjulet passerer oss på motveien, og da har vi ikke problem lenger. Det er en katastrofe hvis du blir passert av ditt eget hjul på motveien. Men! All good in the hood. Vi skal til Legnica, som er sluttpunktet i dag. Men vi skal også innom en rasteplass imellom der. Ha! Til vi kjørte hit nå, så har en jævlen her sovet, så jeg har ikke blitt så veldig mye filming. Men vi prøver videre, for vi har fortsatt 2,5 timer kjøretur herfra. Så da blir det nok en del filming. Men liten, hva skal jeg si, ja? Update er at hjula sitter fast. Den detter ikke av. Den har jo helt synssyke vibrasjoner som vi skal finne ut av. Den tid, den sorg. Hvis vi ligger under 160,
så er det kurva prabla for å høre som du kjører på nyfrest asfalt. Så det noe greier og noe greier, men så lenge vi holder oss over 160, så det greit. Så da fortsetter vi med det. Og med det, mine flotte damer og herrer, velkommen til Polen. Jeg må legge til det her. De to gutta som står der, de jobber på Shell. En av dem er daglig leder og eier av hele dritten. Vi spurte han, er det greit for deg? Det eneste han sa. Så lenge du ikke treffer betongklassen der, så er det helt ok. Good friend, hva var det? Ursus? Eller hva var det? Urso. Urso! Ah, Urso Grande Pantsot. Hva skjedde? Men ikke dere på samme hotell? Nei, dere her. Jeg på Kobus. Nei, da sjekk inn her med den eneste gang. Du må jo, Bjørn, min bror Bjørne må jo være med her. Hei, hei. Hei, hei. Vi bare, jeg bare sparker til der, det med særskilt lampe, men jeg har bordspass, så jeg har lov. Jeg skal gå inn og sjekke og prøve å finne ut av parkeringen, men innkjøringen til P-huset er visst nok der. Der? Ja, men vi... Du sa ikke at vi skulle kjøre inn i utgangen da. Skulle du se den der? Ja. Ok. Det er skreiene for at det er et kamp for å kjøre der. Ok, ja, det forklarer alt, men kjør inn der. Bro. Jeg kommer til å savne deg. Ja, jo. Men jalla, du skjer bla bla bla, kom tilbake hit. Vi drikker. Kjapp. Vi avslutter vloggen nå bare. Ja, dag neste. Det skjer. Ja, det skjer da. Utlendingene må invitere masse i kamera. Du er rolig på deg. Nå, jeg må gjøre det ordentlig, vet du. Slipp meg kameraet mitt, hvis du skal slåss med han, gå og slåss med han. 3, 2, 1! Dag 2 Euro-rally er over. Vi har finnet ut av feil der på bilen, så jeg håper at i morgen kan vi endelig klare å kose oss. Og ikke tenke på å fikse bilen eller et eller annet sånt, noe galt. Vi satser på det. Dag 2, over og ut. Nå strøver jeg! Vil dere ha en tank? Slutt å gå! Poenget her var... Og hvem er den ene?
som snakker polsk her til meg! Jeg vet at det min skyld, men det går på deg. Ævre rally, dag 2. Takk. Nei, ikke sant, du skjønner jo at det der problem, ikke sant, det der går jo, ja, det. Og så kommer du til å si, ikke sant, du er jo faen bare trøbbel, du jævla Sara. Ja, ja. Helt som de hadde nevnt at det der egentlig skal gå. Men jeg liker det. Ja, gutta krutt. Du får en faen ikke den taket, så jeg må ta opp den ene. Ja, det skal gå her, egentlig. Det går ikke. Det var ikke vinter. Ja, det er helt sjukt hvor mye folk dør her. Hyggelig. Dette her er sånn klassisk eksempel på en k*** som alltid er høy på seg selv. Happy God morgen. Happy morning. Fy faen, altså. Hvorfor gjør vi dette? Hvorfor gjør vi det mot oss selv? Drikke hver dag og kjøre bil dagen etter og... Mangler selvrespekt. Mangler selvrespekt, det var fint. Startline, legg dit, sa. Gjertsen er ute og flyr. Å? Ja. Trøbbel? Nei, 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 trøbbel! Hopp inn fort da, før han plutselig kommer inn, da jeg sitter og trykker på låsknappen. Sånn. Fort, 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 fort. Jeg låser bilen, tror jeg. Dziękujemy serdecznie uczestnikom Eurorally. Z nadzieją żegnamy się z nimi. Że do zobaczenia. Wszystkiego dobrego na spocznej drogi do czeskiej podrojami. Do zobaczenia. Vi sitter kursen mot. Check, ja. Å, vet du, film han her. Han skal gjøre noe dumt. Jeg bare føler på at han skal gjøre noe dumt. Ser du? Jeg hadde rett, han gjorde noe dumt. Men nå setter vi kursen mot. Check, ja. Vi koser oss. Jeg håper dere koser dere. Let's go. Og der raset vi bilen. Content.